finalist til årets frivillighetskommune. Ved å spille på lag så får vi til så mye mer enn det vi klarer kor for oss. Og i år så er det slik at lokalsamfunnet, de frivillige og kommunen har et veldig godt samarbeid. For frivilligheten er det som skaper aktiviteten, og den er forankret i en politisk vedtatt strategi som rett og slett gjør alt dette gode arbeidet enda mer oversiktlig, enda mer målrettet. Gjennom året så er det møte med formannskap og styre i frivilligsentralen, og idrett- og kulturkonsulent har også tett dialog med lagorganisasjoner, og det gjør at vi rett og slett kjenner hverandre. Frivilligheten gir ål til ål, og det er så utrolig takknemlig for. Sett pris på frivilligheten. Frivillighet Norge og KS.